3 venstre, trang feris, stor gupp 50, krøn 50, krøn 60, kort 4 høyre, over krøn 50, hårnål høyre I veidelet, åpner lang, 30, 5 venstre, halvlang, 30, 5 høyre, 5 venstre, halvlang 30, 5 høyre, over krøn, lang 60, hold høyre, over krøn 4 venstre, ekstra, ekstra lang 80 6 høyre, over krøn 6 høyre, over krøn, 60 3 høyre 60 Warning, gupp, over krøn 100 Gupp, krøn 50 6 høyre 50 Over krøn, 80 5 venstre, nyper Hold inner 250 Hva da? 5 venstre her Så det krøn, gupp, hold inner 250 Gupp, 60, gupp, 5 venstre, ekstra lang, nyper til 4. Opp, 30. 6 høyre, over krøn, 60. 5 høyre, over krøn, 150. Hold venstre, gupp, krøn, gupp, 120. Ordning, skikane, kort 1 høyre, tverr hårnål venstre. Fire venstre, halvlang, 400. Tre høyre, gupp, krøn, 30. Tre høyre. Gupp, krøn, 30. Lite krøn, 60. Fire venstre, lang, nyper til 3. 200. Hørte ikke. Fire venstre, nyper til 3. 200. Takk. Usynlig gupp, kort 4 høyre. 150. Der gikk feilet. krøn, ned 30. 4 høyre, 30. Dobbel warning, stort gupp, gupp, krøn 100. Merker jeg ikke. Gupp, kort 6 høyre, stort krøn, 4 venstre. 80. Krøn, warning, 50 skikane, kort 1 venstre I veidelet. Over krøn, 1 høyre, over krøn. Ned I kort 2 venstre. 4 høyre, over krøn, halvlang, 80. Over krøn, 80. Krøn, 60. Usynlig gupp, over krøn, 4 venstre, ekstra lang, nyper. Over krøn, 150 mål. Her kan du gi på litt ekstra. Gupp rett etter mål, inn igjen 5 høyre, over krøn.